Det er min. Ja, hvor det du fra? Du vet at Fredrikstad har rykket med nå, eller? Jeg fra Serp. Helt sikkert. Får vi litt demo her nå, eller? Ja, da. Fordi du var avhengig av å legge en stripe her oppe, du, på grunn av at du var ikke fornøyd med stripa I Serp. Nei. For den stengt, eller? Ja, den ble stengt. Da la du deg en stripe her. Ja.